Bortenfor alt i et land i det fjerne over bakker og berg bak den 11. stjerne finnes et snødekket isfjell der hvitpepperen gror. Det er her julenissen har sitt kontor. Det er 22. desember, og bare 2 dager igjen til jul. Nisseline og nissen drikker morgenkaffe sammen på nissens kontor. Nå, nissefar, hvordan er magefølelsen? Tror du de blir ferdige med gaven i tide? Nissen unnviker blikket hennes. Jeg er litt nervøs, men det ser faktisk ut til at vi er i rute. Jeg har forresten snakket med smånissene mine, og vet du, noen av dem ønsker å bli hos deg. Bare noen? Ja, Silje vil ut og reise igjen. Kommandanten skal på hemmelig oppdrag, og Terje T. har endelig fått den arbeidserfaringen han trengte for å jobbe hos NASA Norge. Så jeg kan få Violetta, Markus og Kjøkjimur? Nisseline nikker bekreftende. Men de ønsker å utvikle seg. Her? I Nissefjellet? Ja, de sier så. Markus vil bli truckfører. Kjøkjimur vil over i ledelse, og Violetta vil jobbe tettere med deg. Tettere med meg? Ja, jeg tror faktisk hun er litt keen. Og der mistet vi julenissen for i dag. Han ble sittende helt i sine egne tanker. Give a dog a bone. Det er 22. desember, og 2 dager igjen til jul.